Hei, hei. Har du hørt om et spill? Et spill hvor du skal etterforske en sak? Et spill som drar nytte av QR-kode og virtual reality, hvor du bruker da mobiltelefonen, og at spillet egentlig sånn i form av kompleksitet passer for hele familien. Ulempen er jo at det tema som spillet omhandler, det er både drap og dop og andre voksne ting som man vanligvis ikke ønsker å eksponere et yngre publikum for. Så da passer det egentlig veldig bra at Outland Forlag, sammen med Lucky Duck Games, har kommet med spillet Kids Chronicles på norsk da. Og det er Jakten på månesteinene. Så, velkommen til Brettspill med Takras. Her skal det snakkes om brettspill og kortspill. Og denne gangen så blir det to ferske anmeldelser her på kanalen. Og det første ute er altså Kids Chronicles. Jeg kjører disse episoderne både på YouTube og som podcast, så du kan finne lenker til podcastene på brettspill.takras.net. Hvis du har spørsmål, kommentarer eller ideer til temaer, så send meg gjerne en e-post til podcast@takras.net, eller kommenter under på YouTube-videoene mine. Begge deler funker meget bra. Så, vi skal snakke om Kids Chronicles. Skal se om jeg får det til dette her nå. Ja. I Kids Chronicles så legger vi fra oss da tema som mord og drap og utroskap og sånt nå, til fordel for et magisk eventyrland fylt med drager, magi og ikke minst små mysterier da som må løses. Vi tar rollen som Merlins lærlinger. Og ja, Merlin er selvfølgelig en av figurerne man kan møte på her. Så vår ferd er da, eller målet med hele spillet, det er å bli ekte trollmenn. Men for å klare det, så må vi gjennom en del utfordringer og prøve å finne de fire månesteinene som består av ild, vann, jord. Kan du gjette den siste? Vind? Ja, mulig. Men i det første kapitlet så har noen vært og tatt noe fra Merlin. Men jeg er sannelig ikke sikker på hva det er for noe. Alt de vet er at det ligger en lapp som sier at noe er tatt med hilsen fra en tyv. Så, nå må vi ut og finne ut hvem som har stjålet, og hva de har stjålet. Og det høres jo egentlig ganske umulig og tullerusk ut. Men, har du et eksempel på et spill som virker å ha helt sånn vanvittig uoppnåelige mål, men som faktisk gradvis viser seg å bli overkommelige underveis, så gjerne kommenter det under. Så, konseptet til Chronicles-spillene, med det disse QR-kodene, det er at selve brettet og kortene er helt uten tekst. Så det betyr at alt som skal leses opp, det står i en app, noe som tillater da forskjellige språk uten å måtte endre på fysisk innhold i spillet. Og det er også mulighet for å legge til nye eventyr i appen, og tekster da som kan fikses på eller korrigeres eller legges til. Selve brettet til spillet, det viser et landskap som er sommer på den ene siden, og vinter på den andre, så henholdsvis sommer- og vinterrike da. På kartet så er det masse lokasjoner som er forbundet med veier eller stier, og hvert område har også en QR-kode ved siden av seg som du kan skanne. Så det vil alltid gå sammen som en gruppe, dette er et samarbeidsspill, og det befinner alltid på en lokasjon om gangen. Så hvis det går fra et sted til et annet sted, så skanner du rett og slett bare QR-koden på det området du vil gå til. Så en mobil med appen og kamera på mobilen, det er et krav for at du kan spille det spillet her. Så når du skanner koden og kommer til en ny lokasjon, så kan man da utforske lokasjonen. Så da blir telefonen om til en virtual reality-enhet, så du holder mobilen foran deg, og du kan kikke rundt der med å bevege deg, kikke rundt på telefonen og se på området du er i. Og da kan du i essensen kikke deg rundt da, og se hva som er i området. Så sånn var det også i Chronicles of Crime. Men der så kunne du fort gå glipp av en detalj. Så det er veldig tydelig her i Kids Chronicles hva som er nyttig av det du ser. Og i tillegg som sånn ekstra hjelp, så har du en sånn magisk snakkende katt som alltid er med oss. Og den, eller hun, forteller alltid hvor mange ting man burde ha sett i den scenen. Og de tingene man ser, de er representert på vår egen kort, og hvert kort har selvfølgelig en egen QR-kode. Så alt gir veldig god mening med appen. Hvis du vil et sted, så skanner du koden du vil til. Vil du snakke med noen du har møtt, så skanner du koden på kortet deres. Og hvis du vil spørre dem om noe eller noen andre du har møtt, så skanner du på det kortet du vil snakke om, mens du snakker med dem i appen. Veldig greit. Og i motsetning til Crimes-spillerne, så er det ikke noe tidsgrense i kreditsutgaven. I alle fall ikke en som vi har sett. Så eksempelvis har vi verdens tregeste snøskred, men jeg skal ikke gå i detalj på det, men det viser at det er ikke noe tidspress her.
Bare reis dit du vil, snakk med hvem du vil, og ja, hvor mye du vil, og prøv å løse mysteriet. Så jeg fikk spillet tilsendt fra Outland forlag for en stund siden, men det tok litt tid før jeg valgte å spille det, av samme grunn som med One Night Ultimate Werewolf, som også bruker en app, og det er nemlig at ja, det er appen som får skylden, for Kids Chronicles var heller ikke tilgjengelig på norsk enda. Så etter et venting da, så hadde jeg lyst til å prøve det allikevel, så jeg leste høyt på engelsk, og gjorde den beste innlesende kunde, og det var ganske gøy til og med for meg selv. Så en god nyhet nå, det er jo at appen endelig er på norsk, og da følte jeg kunne anmelde det. Selvfølgelig så er det tilhørende skrivefeil og sånt. Det er veldig godt, hun jenta, hun skulle øve masse på bil- og bueskyting. Bil- og bueskyting. Men uansett, dialogen er gøy, også på norsk. Det funker bra på engelsk også. Og akkurat nå så har du 5 kapitler som er på norsk. Så 5 kapitler, ja. Da kommer spørsmålet. Er det mye gjenspillbarhet å finne her? Det korte svaret? Nei, det er ikke det. Det litt lengre svaret er at det kommer jo ekstra scenarier du kan kjøpe til appen. Det var nettopp et bilde bak meg her. Per dags dato så har det kommet ut en ny pakke, og den har 2 scenarier. Den pakken koster 99 kroner. Den er enda ikke på norsk da, og har ikke prøvd den. Men det er altså ikke mye å oppleve neste gang du spiller spillet. Men med en veiledende pris på 299, tror jeg, så synes jeg det er en fin opplevelse. Og hvis du sammenligner med for eksempel en kinobillett, som du heller ikke får gjenopplevd, så er det en fin pris. Og her får du 5 kjekke historier å reise gjennom, med mulighet for å få nye da, som du ser bak meg nå. Hver historie tar ca. 30 minutter å løse, litt sånn avhengig av spillergruppa da. Og det er akkurat passelig lengde for en sånn session eller sesjon. Kids Chronicles, det er veldig fin for målgruppen, og ja, jeg kan enkelt anbefale det for deg. Det er også kjekt å spille sammen med ungene som voksen, og hvis du har lyst til å lage et ekstra sånn teatralsk stemning, så er det fullt mulighet for det. Jeg synes det er veldig kjekt å ha litt innlevelse. Men, hvis det blir gjort etter en sånn hjernevrider, så er ikke Kids Chronicles noe for det, tror jeg. Som jeg nevnte, så lurer jeg egentlig på om du går an til å tape her. Spillet er veldig enkelt. Det er ikke veldig rett frem, for det er tross alt et fantasy-univers det handler om, med egne regler her. Og det er likevel ikke veldig mye som skal til for å finne den riktige løsningen. I tillegg så tror jeg det faktisk er litt sånn slingringsmåned at du tillater flere løsninger, og det synes jeg var litt gøy. De har litt humor der også. Men det er et fint spill med gøye historier, og ikke minst veldig fine illustrasjoner, som absolutt er verdt å ta en titt. Har du noen andre befalinger på noe som er litt av den samme sånn Sherlock Holmes-feelingen for skolebarn, og som ikke er alt for komplisert? Så hør igjennom det. Del gjerne en kommentar hvis du ser på YouTube underhørt, så andre kan også ja, prøve ut forslagene. Men ja, vi skal holde oss til litt i samme aldersgruppe, og jeg skal også begynne å inkludere de litt eldre, altså det vil si voksne sånn som meg. Har du prøvd eller hørt om spillet King Domino? Det var et spill fra designer Bruno Catala, som tok liksom brettspill mye med storm, så å si. Et spill som var veldig enkelt å komme inn i, veldig enkelt å spille, tok kort tid, og det var faktisk veldig gøy. Da ser vi på sånn. Ja, da har vi det. Det er altså King Domino Origins. Der. Ja, så King Domino var veldig populært, og da kom det naturligvis utvidelser og helt egne oppfølgerspill. Utvidelsene gjorde at spillet ble mer komplekst og ikke lenger passet fysisk i den lille søte esken som King Domino var. Og oppfølgeren Queen Domino, det ble rett og slett for mye for meg. Det var ikke lenger det enkle og kjappe spillet, men veldig omstendig, og som tok mye lengre tid enn det burde, og esken var jo over dobbelt så stor. Senere så har det kommet for eksempel Dragomino for yngre barn. Det her har jeg anbefalt i min spill med barn-videoen min. Og det, nå i fjor så kom det her spillet, King Domino Origins, på norsk. Via Lautapeli til .fi forlag. Og det er Origins jeg kan snakke om nå, som du ser i titlen under her. Så konseptet er som før. Du starter med en enkel brikke, og etter hvert så vil du utvide kongeriket ditt ved hjelp av domino-aktige brikker, som er delt i 2. Ved hjelp av terrengtype på hver del av den brikken da. Der har du navnet også. Du har et kongerike, Domino, Kong Domino, eller King Domino på engelsk selvfølgelig. Så på din tur så skal du reservere 1 av 4 brikker. Men i det du gjør det, så passerer du den brikken du reserverte forrige runde.
Så brikken du reserverer ligger også i en bestemt rekkefølge, som da bestemmer turrekkefølgen i neste runde. Og jo senere, eller jo bedre brikke, jo lenger ned i rekkefølgen vil den komme, fordi de er nummerert på baksiden da, så du kan sortere de basert på verdi. Det er en kjempebra konsept. Det er egentlig hele spillet også det. Men ja, til slutt så får du poeng da, utifra sammenhengende terrenger samme type, og så skal du multiplisere det da med en type ikon som du finner på noen av disse brikkene. Men ja, det er et enkelt spill, det er konsise regler, og det er kjapt å spille, tar gjerne 15 minutter, og du spiller igjen og om igjen, kanskje 10 minutter også. Så det har blitt gjort flere forsøk på å utvide King Domino, og hver gang så synes jeg det har blitt litt sånn feil. Så nå er det enda en ny vri på spillet. Denne gangen så har du steinaldermennesker som skal sanke ja, stein, men også sopp, mammuter og fisk. Men her må du også passe på, for det er også vulkaner i nærheten. Men nå har jeg lest reglene til Origins, eller King Domino Origins, så fikk jeg interessert grunnkonseptet. Det er nesten identisk med originale King Domino. Men nå er det ild-ikoner du ser etter for denne multiplikasjonsbonusen. Og så kommer det en ny modus som baserer seg på det du allerede har lært, og legger til noe nytt. Og det er jo fint det. Og så kommer den tredje modusen da, som baserer seg på den forrige modusen. Så før jeg går videre med anmeldelsen nå, så skal jeg bare si at dette er en forferdelig idé! Ja, unnskyld. Altså, første gang du spiller, så er det fint å ha en introduksjon. Men så leser du videre. Og da står det så å si, bruk det du lærte i den forrige modusen, men la være å gjøre dette. I stedet, gjør dette. Ok, så spillet ligger på hylla en stund, og du tar det ned igjen for å spille om igjen. Du vil spille den mest avanserte modulen selvfølgelig, for den likte du så godt. Så står det der, bruk det du har lært. Poeng er som i kapittel 1, men ta bort disse brikkene. Og brikkene i ja, modus 2 da, erstatter du med disse brikkene. Og da blir det liksom stopp sånn, opp i hodet her. Bare, hæ? Hvem? Hvordan? Hva? Og så må du gå tilbake igjen og lese grunnreglene, og så må du lese videre på hva regler du må bare glemme nå, for den regelen skal ikke med videre. Og så må du, nei, vet du hva? Hvis du skal ha opplæring på den måten, så kan du minst ha fulle regler til hver modus, og ikke en sånn oppstykket del av noe. Det er også veldig vanskelig å slå opp kjapt hvis du lurer på noe, for du vet ikke om det er i riktig modus å lese. Og det er jo liksom terskelen på å ta frem fra spillet, det er mye større. Så, jeg er litt frustrert på sånn type regler. Men, hva med selve spillet? Vi er jo egentlig allerede litt på dypt vann med tanke på nye mekanikker. Så vi må ta hensyn til grunnreglene. Men, så skal vi også samle og bruke ressurser i form av noen veldig nydelige brikker da. Med sånn påtrykt grafikk. Men vi må også tenke på vulkaner som sprer ild rundt omkring. Vi må tenke på nye brikker som representerer huleboret og av forskjellige yrker. Og så har du alternativt disse to timbrikkene for å samle på mest typer ressurs. Men trenger vi egentlig det? Men vi kan begynne med ressursene. Så når vi skal by på disse brikkene, så legges de ut som før med 4 stykk. Men du legger også ressursen opp på de brikkene som har denne ressursen avbildet. På gress så er det mammutressursen, på isflak er det fisk, i skogen så er det sopp og så videre. Det er alltid et fast mønster det. På ørken eller fletter så har du ingen ressurs. Når du skal plassere brikken, så lar du ressursen ligge på brikken, til du velger å bruke ressursen. Og hva bruker du til? Jo, primært to ting egentlig. Enten skaffe deg arbeiderbrikke for to ressurser, eller la den ligge. Så du bruker den ved å la den ligge. Så hvis du velger å ikke bruke de, så på sluttet av spillet, så er de verd null og niks. Men noen av disse arbeiderne du kan skaffe, de vil gi poeng da, for å ha disse ressursene liggende rundt seg. Så når du får en arbeider, så legger du den på ledig plass i ditt rike. Og da er det greit hvis mammutjegeren har mammuter rundt seg da. Og da får du poeng for det. Men for å kjøpe den eller skaffe den arbeideren, så må du betale ressurser. Så det er ikke et like lett valg alltid. En annen type arbeider, det er en kriger som har verdi 1-3, og hvis du har flere kriger i et sammenhengende terreng, altså som samme type terreng, så kan du multiplisere verdien på disse krigerne med antall brikker kriger i det terrenget. Det funker litt likt som det med terreng gange med ild. Og til slutt så har vi vulkaner. De gir ingen poeng i seg selv, men for å få poeng for terreng så måtte du ha disse ildbrikkerne,
Og ild stopper også for derfor å legge noe annet der. Men får du en vulkan, så vil den spytte ut ild da, og du får en ny ildmarkør. Og den kan du legge ut da, avhengig av hvor du legger vulkanen. Og til slutt, totembrikkene, de bruker jeg ikke. For det er en del av modus 2, hvor du skal ha mest av en type ressurs. Så det er en regel som du lærer deg å glemme. Jeg spiller aldri med den regelen der. Du spiller jo for å ha den meste. Men det er en del ekstra ting å tenke på her. Akkurat det å kjøpe seg nye arbeidere er ikke så veldig intuitivt. Selve kostnaden er greit, men det å huske når og at du har muligheten, den er ikke alltid så lett å få med seg. Og så har du spilletida. Vanlig King Domino, det tar litt lengre tid. Jeg har spilt vanlig King Domino på ca. 10-15 minutter, vanligvis. Og med Origins så kan du regne med 20-30 minutter, altså en dobling av tid. Men det er fremdeles halvparten av tida som Queen Domino kunne tatt, så det er en positiv utvikling. King Domino hadde litt sjeldent spesielt interessante valg, men det var også en del av charmen med den originale. Nå får du valg, men det er også litt vanskelige valg, med tanke på arbeidet du kan få, og ressursene du må bruke for å få de. Men det kan også være veldig vesentlig for sluttpoengene. Jeg liker i hvert fall veldig godt King Domino Origins. Jeg liker hvordan reglene er bygd opp på. Sorry, jeg liker ikke hvordan reglene er bygd opp på. For det er ikke mange regler. Og det tar ikke så lang tid heller, men det er så frustrerende å lese regelheftet. Og ja, for reglene er ikke vanskelige. Det kunne fint ha stått på en side dette her, i den modus 3. Og jeg skjønner ikke helt poenget heller med å ha det sånn. Det er greit for å lære seg spillet, men du ønsker jo alltid å spille med alt. Den som bruker alle komponentene i spillet, med unntak av totembrikkene. Så hvis du kun vil ha modus 1, som nesten er identisk med vanlig King Domino, vel, da kjøper du heller vanlig King Domino. Det har en mindre eske, det har færre komponenter å forholde seg til, og du slipper å tenke på hva som skal være med og ikke med av regler. Så kapittel 2 føler jeg ikke helt nødvendig. Det var å introdusere en mekanikk som du skal glemme igjen i den neste modusen. Så det er sånn et unødvendig mellomtrinn, annet enn å øve deg på å legge ressursene opp på brikkene. Men King Domino Origins har en veldig fin produksjon. Prisen var også veldig god i forhold til hva du får. Det er jo nesten sånn deluxe-komponenter med tre brikker som er påprintet eller har trykk på seg. Så jeg er veldig positivt overrasket på det. Du kan se også bak meg her at det ser veldig vakkert ut med skarpe farger og solide komponenter og meeples for dine huleborer. Men ja, det var altså to spill. Kids Chronicles, Jakten på månesteinene, og King Domino Origins. To egentlig veldig enkle anbefalinger for sine målgrupper, og Origins er jo for både skolebarn og for voksne. Og en blanding der. Men ja, det var det jeg hadde for denne gang. Tusen takk for at du så på eller hørte på. Hvis du har kommentarer, kommenter gjerne under på YouTube-videoen, eller send meg en e-post på podcast@takas.net. Husk å trykke like og abonner, og del med venner, og hvis det går an til å gjøre det, gjerne med 5 stjerner på iTunes, eller ja. Men hvis du har kommentarer som kan hjelpe meg å gjøre dette bedre, gjerne send de på mail eller skriv på videoen, så har jeg i hvert fall noe å gå ut etter. Ok, tusen takk for nå, og ha en fin dag!